Du er klar. Sånn, god dag. Velkommen til møte i utvalg for helse og omsorg i Alver kommune. Det er den 9.3. Vi er litt sent ute med oppstart. Vi har noen utfordringer når det gjelder digitalisering en dag, men vi bruker jo mindre og mindre tid på å komme oss på, og vi får mer og mer kjennskap til dette. Vi begynner med et opprop, og da er det greit hvis dere bare sier ja. Åpner mikrofonen dere, så sier ja når jeg roper dere opp. Og så er det greit hvis vi kjører med lukka mikrofoner. Så får vi se når vi åpner møtet om alle får dette til med å be om ordet og taletid i Alver kommune-TV. Hvis ikke det går, så får vi ha et kaste et blikk i chatten på Teams, og så ber vi også administrasjonen følge med det, slik at vi kommer inn på talerlisten i utgangspunktet, sånn at vi ser det. Det hadde også vært fint hvis den la inn eventuelle nye forslag i Alver kommune-TV, og vi skal også da i dag videreføre dette med å stemme i Alver kommune-TV når det kommer. Vi får ta de utfordringene som kommer, og i fellesskap kommer vi helt sikkert til å løse de på beste måte. Men da begynner vi bare med et opprop. Mai Irene? Ja. Så har vi Sølvi Knudsen. Ja. Så har vi Kirsti Floen. Ja. Så har vi Roy Bø. Roy Bø. Jeg ser deg, Roy. Jeg ser deg, ja. Så har vi Else Marie Dahle. Ja. Henrik Weber. Ja. Og da skulle alle være sånn sett ropt opp. Tore Helland er ikke til stede i dag, og vi har ikke fått fatt i vare til han. Så står Roy Bø, jeg sa jo ikke partitilknytningen, men så står Roy Bø her som Fremskrittspartiet. Men er det riktig oppfattet, Roy, hvis jeg sier du nå er uavhengig? Nå har du mutet mikrofonen din, Roy. Jo. Jeg er upolitisk. Du er upolitisk. Du er ikke bare uavhengig, men du er upolitisk. Ja, men da er vi veldig glad for at du i hvert fall er avhengig av helse- og omsorgsutvalget. Så det er vi avhengig av. Ja. Så det er... Yes. Nei, men da har Arthur fått med seg hvem som har stilt på møte, og vi får se om vi klarer å gå til møte. Men da, Arthur, møtet startet, men jeg får ikke en aktiv sak i forhold til det som vi snakket om i sted. Nå venter, står det å spinne her, og det venter på at ordfører eller sekretariatet skal ta sak opp til behandling. Og det betyr at da har ikke jeg den tilgangen som jeg hadde sist på å ta opp saken, så da er det faktisk noen i sekretariatet som må ta opp saken til behandling, og så må vi andre henge oss på det. Ståle, er det nå kommune-TV du snakker om? Nå snakker jeg om kommune-TV. Der står det sikkert bare nå å spinne, vennligst vent, ingen aktiv sak. Stemmer ikke det? Ja, møtet starter snart, står det hos oss. Ja, og jeg får ikke starta. Jeg går rett i... Jeg kan si at det er enstemming, men jeg får ikke noe opp. Jeg får ikke starta saken. Det er det som er utfordringen min nå.
Nå ser jeg at det kommer en ny invitasjon til å gå inn i kommune-tv, så vi får bare ha litt tålmodighet med hverandre, så får vi se om vi kan gå inn igjen i den og se om jeg... Ståle? Ja. Da kommer Matti inn i møtet ganske snart. Ja, da får vi nesten egentlig utgangspunktet bare vente på den, men jeg tenker vi kan kanskje ved hjelp av møteportalen ta de to første sakene i alle tilfeller. I utgangspunktet så har vi litt framdrift på det. Da leser jeg sakslista nå, og så får vi ta det som vi ser vi kan få til. Og da er sakslista som følgende i dag. Det er sak 6.21, det er godkjenning av innkalling og saksliste. Sak 7 er godkjenning av møteprotokoll fra 2.2.2021. Sak 8, søknad om salgsløyve alkohol, netthandel fra Coop Hordaland. Sak 9, fondsvedtekter, fond for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne. Sak 10, rullering av planstrategi 2020-2023, Alver kommune. Og så har vi sak 11 da, som er meldinger og orienteringer fra, administrasjonen. Nå har ikke jeg kommune-tv oppe, så jeg får ikke åpnet de sakene. Men jeg foreslår at vi tar opp sak 06 med godkjenning av innkalling og saksliste. Er det noen som ønsker ordet for det, så får de ytre seg nå i Teams. Det er ikke hørt eller sett. Da tar jeg den opp til votering, og rådmanns fremlegg til forslag er jo at innkalling og saksliste har vært godkjent. De som ønsker å stemme imot, de kan notere det i chatten eller eventuelt ytre det. Og det stemmes i sak 6. Og da ser det ut som den er enstemmig vedtatt. Så er det sak 7, det er godkjenning av møteprotokoll 02.02.2021. Er det noen som ønsker ord i den saken, så ytrer seg i chat eller verbalt i Teams. Det er ikke sett. Da tar vi den saken opp til votering. Og det stemmes. Og det er ingen som har ytret seg i sak 7. Så da antar jeg at den også er enstemmig vedtatt, og at administrasjonen får det med seg. Ja. Da er det spørsmål til administrasjonen om hvor det går med Alver kommune-tv før vi går inn på sak 08. Ja. Så ser jeg vi har Tove og Mette med oss. Ja. Ja, nå er jeg her. Velkommen, TV Mette. Takk for det. Hva, er det du som ikke får administrere møtet? Er det det som er galt? Ja, det er noen som har... jeg har en profil i dag som gjør at jeg ikke får gjort noe. Jeg gikk inn på den profilen som jeg har brukt tidligere, og får ikke starta møtet eller starta saker. Det er det som egentlig er utgangspunktet. Det er jo ikke, det kan jo være en stor sannsynlighet for at det er utvalgslederen som har tid til omveltåttet når det gjelder data. Men det hjelper litt mot saksbehandlingen, for vi må jo få gjennomført møtet da. Men jeg klarer ikke å få startet sakene. Nei. Skal vi se. Kan du ta opp, kan du vise det bildet som du ser på skjermen? I kommune-tv da? Ja, det kan jeg dele med deg et litt øyeblikk. Du måtte bare ta vekk Bergens Tiden og regjeringen.no. Ja, der har du det. Så der, ja. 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 Du må gå til møte. Ja. Hvis jeg da går til møte, så ender jeg der. Ja. Når du skal starte saken nå, da går du på den grønne pilen bak send inn forslag. Ja, det var jo det jeg sa. Det var jo jeg som var... Er det 10.8? Neida. Da er vi jo der vi skal være. Ja.
Og så er det den der, da oppe har du det der startvotering og alt dette her styret når du kommer så langt. Ja. Glimrende, og utvalgslederen legger seg helt flatt for at han ikke så den grønne pilen i sted. Og skal legge seg det til minne til neste møte. Ja, det går så fint. Men du hadde ikke tid, du hadde bare fem. Ja, jeg er stadig vekk opp i 12, så det er at det går bra. Da er egentlig mitt spørsmål til medlemmene. Tusen takk, Tove Mette. Veldig bra i utgangspunktet. Så må jeg spørre medlemmene om de nå ser at saken er tatt opp til votering. Jeg skal gjøre en liten sak med å bare fjerne sak 6 og 7 som enstemmig, og så er vi i gang igjen, for å si det på den måten. Så, nå stemmer jeg for dere alle. Og da skal man i utgangspunktet ha da sak 08, søknad om salgsløyve alkohol og netthandel, som øverste sak. Og jeg starter behandling av den, og da skal dere ha muligheten til å tegne dere inn på talerlisten. Det gjør man i den oransje knappen der oppe, der det står B om taletid i utgangspunktet. Så da åpner vi behandling av søknad om salgsløyve til Coop Hordaland. Administrasjonen foreslår følgende i sak 08. I medhold av alkohollov og Alver kommune sin alkoholpolitisk plan for Coop Hordaland, Opps Horisont, Myrdalsveien 65130 Nyborg, pluss organisasjonsnummer, salgsløyve til netthandel for alkoholholdige drikk i gruppe 1 fram til 30.9.24. Gjertrud Aalmo er styrer for salgsløyve, og Eirik Hausberg er avløser for styrer. Sal og utlevering følger vedtektene, forskrift om sal og skjenke og åpningstider for Alver kommune. Alver kommune skal ha tilgang til mottak, skråstrek utleveringskvittering i minst 12 måneder etter utlevering. Løyvehaver plikter å sende til Alver kommune rapport på utlevert mengde alkohol innen 1. mars hvert år. Løyvehaver har selv ansvar for til ei kvar tid å legge fram opplysninger for kommunen som kan ha konsekvenser for de vilkårene som er satt i løyve. Klageavgang. Klagefristen er 3 uker etter mottatt melding om vedtak, jf. Forvaltningslovens paragraf 29. Og klageinstansen er statsforvalteren i Vestland, og klage skal sendes til Alver kommune. Den politiske handsamlingen er at saken avgjøres i utvalg for helse og omsorg, så den skal ikke videre til hverken formannskap eller kommunestyret. Da sak om alkoholservering er delegert til utvalget. Er det da noen som ønsker ord i saken? Da ser jeg Mai-Irene Vergeland. Vær så god. Og så ser jeg Else-Marie Dahle. Ja, vi har drøftet dette i Senterpartiet og finner at den utviklingen der en kan bestille nær sagt som ikke en vil, hvor tid en vil, selv om dette er en forholdsvis lav alkoholprosent i hver ening, at vi finner det vanskelig å støtte. Og at vi mener at det er stor fare for at det gir et øket alkoholkonsum, og i for eksempel familier der det er barn til stede, eller hva som helst. Og i kommunens utgreiing så sier en jo også at det er faktisk veldig vanskelig å holde holdt det på å si, å ha skjenkekontroll med dette tilbudet.
Så vi ønsker å ikke støtte dette og tenke at det er en viktig, viktig folkehelsetiltak at vi har nettopp vinmonopolene. Og Vinmonopolet selv har jo faktisk nå under koronatiden sluttet å kjøre ut alkohol. Det kan en jo. En kan jo bestille alkohol hvis en bor så langt ifra et vinmonopol og få det levert av vinmonopolet. Men de har jo faktisk sluttet med det nå fordi de sier at de har faktisk for liten kontroll med det. Så vi ønsker i utgangspunktet å støtte opp om vinmonopolene og at det er den politikken som best skjermer, særlig de som da dessverre kan være rammet av rusmisbruk. Takk. Ja, da er neste taler Else Marie Dahle. Vær så god. Takk for det. Jeg er jo enig i det som representanten fra Senterpartiet framfører her. KrF er jo også uroet for dette her, for denne utviklingen, og tenker at det kan skje enda mer omsetning av alkohol og mer rundt omkring i heimene på grunn av denne netthandelen. Men så er det da denne litt kinkige saken, vil jeg si, at vi har jo i forfør godkjent at det med ny Åsane får drive netthandel. Det ble senest godkjent i dette utvalget i september, fordi at de hadde på før hatt lov til å drive netthandel, som var godkjent, ikke så jeg forstod, i Lindås kommune 2 år før. Så derfor så synes jeg skulle, altså jeg vil helst stemme imot, men jeg tenker på at vi må vel drive en likebehandling. Men jeg er enig med Mai-Irene Vageland at det ekstra kontroll bør det pålegges her, altså. Takk. Ja, takk skal du ha. Neste taler er... Nei, der har Kirsti Floen bedt om en replikk. Stemmer ikke det, Kirsti? Det stemmer. Før du får replikken, så... Så Else Marie her at Meny hadde fått i Lindås tidligere. Det er nok ikke riktig. Meny har hatt i Mæland tidligere visse gjennomgang av sakspapirene. Ikke Lindås kommune, men Mæland kommune har i sin tid godkjent Meny som netthandel der. Men det er en liten sak, men det er noe greit å ha det greit i historiebøkene, for å si det på den måten. Så bare sånn at det er klart. Da har Kirsti Floen bedt om en replikk. Vær så god. Ja, jeg må jo bare si dette med at vi må gjøre likebehandlinger. Og det er ikke så ofte Kristelig Folkeparti, og vi er helt enige her da, men jeg er helt enig med Elsemring. Vi må gjøre likebehandling av søkerne. Takk. Ja. Takk til deg. Da ønsker du svar og replikk, Else Marie. Nei. Ja. Da neste taler, Roy Bø. Vær så god. Du må ta opp mikrofonen din, Roy. Vi hører deg ikke. Her har vi han. Jeg er jo enig med både Else Marie og Vergeland, men problemet med disse sakene her, dette her blir jo sikkert ikke siste søknaden vi får inn om netthandel. Så her må vi jo enten vi lage nye retningslinjer, eller vi må få det fra høyere hold. For det at ellers så blir det jo veldig ulikt. Vi kan ikke gi ja til noen og nei til noen. Så... Jeg er jo enig i det at det er litt vanskelig når ikke vi har kontroll over hvor mye de selger og hvem de selger til. Men egentlig så er det vel retningslinjene våre som er nå i veien med her hvis vi skal begynne å nekte noe. Takk. Jeg ser ikke at du pådro deg nok replikk på den. Da har jeg Mai-Irene som neste taler og siste taler, og da foreslår jeg at vi setter strek under Mai-Irene eller etter Mai-Irene innlegg. Vær så god, Mai-Irene.
Ja, altså, jeg, da må jeg jo si at jeg er jo den første som er helt enig i, i det prinsippet om, om likebehandling, altså, da er jeg helt enig. Og så er det likevel sånn at vi kanskje ikke var observange nok når dette vedtaket ble gjort, fordi det var et videreføring av et løyve. Vi har gått i oss selv og, og sagt at vi faktisk ikke helt har oppfattet omfanget av det. For dette betyr jo at hvis vi skal... Altså det er noe med å rette opp en feil med å gjøre noe som jeg kanskje ikke egentlig synes er rett, og så kan vi plutselig ha en mengde av dette på grunn av at vi gjorde en ting, altså der noen av oss ikke var observange nok i den videreføringen. Så jeg mener faktisk at det er rett her å si at dette er en utvikling vi ikke kan stå inne for. Og om det var gjort noen av oss sitt syn da, en feiltak, i ett vedtak her, så betyr ikke det, så er det større, i hvert fall for meg veg det mye større, og jeg tenker på en del barn i hjemme der det er for mye rusmisbruk, altså at det er en viktigere ting å forhindre det enn at det dessverre her ble gitt et løyve, etter mitt skjønn dessverre, som jeg kanskje skulle ha stemt mot tidligere da. Takk. Da er det sett strek, og da har vi Else Marie Dahle, og så har vi undertegnet da som siste mann. Vær så god, Else Marie. Takk for det, Ståle. Ja, dette her ble et dilemma, og jeg er enig med det som Mairen sier, at når vi behandlet denne saken i september, så var vi nok ikke helt våkne. Det vil si, da sto jo at det var fornyet av løyve. Men så det opplyste nå, så var det i Mæland, og det var jo ikke i alver. Så sett ut ifra det at i alver ikke har godkjent noe, det vil si vi godkjente det jo da med en feil. Nei, vet du hva, dette ble vanskelig. Samtidig er det som Roy sier, at det kommer sikkert til å komme en storm av søknader, og hva gjør vi med dette? Vi skulle hatt nye retningslinjer på dette, og går det an og så sette denne saken på vente og få nye retningslinjer. Tar det for lang tid? Ståle, nå spør jeg deg. Nå har ikke jeg svaret på om vi kan alltid utsette en sak i utgangspunktet, men vi kan vel ikke i denne saken frata med ny det løyve de har fått. De har vel et lovlig vedtak som gjelder til 2023. Var det vel det var i utgangspunktet, eller 24. Altså de har fått et vedtak for 4 år. Og så fornyer vi vel egentlig i utgangspunktet mange salgsløyve for alkohol i Alva kommune, både fra Mæland, Lindås og Radøy i sin tid. Altså ikke både til hotell og til dagligvarer. Sånn at det er jo denne rettferdighetsprinsippet. Og det som gjerne er trist i sakens anledning da er jo at vi ikke tok dette opp i en bredde når meny kom med sitt og sa at dette må vi behandle i en alkoholpolitisk plan, rusplan og den type ting. Så jeg føler jo at vi som utvalg gikk enstemmig inn den gangen, og jeg må i hvert fall personlig gå for, og jeg tror jeg var Arbeiderpartiet med meg, vi går for at de må få det. Og jeg tror nok dette er kanskje en utvikling i samfunnet som vi ser, og som vi bør ta opp i noen langsiktige planer når vi begynner å behandle de senere i år. Men det vil jo være en stor forskjellsbehandling hvis vi nå ikke skulle gi det til Coop de neste 2,5-3 årene i utgangspunktet. Jeg vet ikke om det var et svar til deg, Else Marie, men jeg er ikke uenig i alle argument som blir framført, men Arbeiderpartiet kommer i hvert fall til å gå for å gi Coop det og ha en likebehandling i det i utgangspunktet. Da ser ikke jeg noen andre på listo i utgangspunktet. Og det satt... Vi har alle samme bilde som Ståle. Er det rett? Nei, det tør jeg ikke si. Jeg har et bilde som sier at det er behandlet i utgangspunktet med Mairen. Men nå er det ikke flere talere. Det er ikke sikkert hvis dere ser den talelisten, så er jo det kjempeflott, tenker jeg. Men skal vi prøve å gå til votering i denne saken med det bildet vi har? Det nikkes i benken i utgangspunktet. Da prøver jeg meg å trykke på knappen start votering, og så ser vi
ut og da ser jo den slik ut, og innstillingen er jo at de får innstillingen er jo at Coop Hordaland får skjenke, jeg gjentar ikke teksten i hvis ikke det er behov for i utvalget, og da starter vi votering nå. Og da vil en få opp de som stemmer for, de gjør det på grønt, og de som stemmer imot, de krysser av på rødt. Og da er det Sylvi Knudsen og Else Marie jeg ser som ikke har stemt til nå. Kan dere gå inn, nå er det Else Marie som ikke har stemt. Jeg vet ikke om du får avgitt stemme, Else Marie. Der har Else Marie òg stemt. Og da er stemme tallet, og jeg kan stoppe votering. Tore Helland er ikke med oss. Mairen har stemt, Kirsti Floen har stemt, Roy Bø har stemt, Henrik Weber har stemt, undertegnet har stemt, Sølvi Knudsen har stemt, Else Marie Dale har stemt. Da skal vel alle ha stemt, sånn så det ser ut. Og saken er da vedtatt med fire stemmer for og tre stemmer mot, og Coop har således fått tillatelse til skjenking i på eller servering over nett eller salg over nett. Da er den saken ferdig i utgangspunktet. Da er neste sak fondsvedtaket, eller sak 09, fondsvedtaket, fond for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne. Jeg må jo berømme, før jeg åpner saken, utvalget sin særdeles fremoverlente holdning når dette ble tatt opp relativt tidlig i Alva kommune sin sak som kommune. Der vi også er veldig tydelige på hva vi ønsker med fondet. Slik saken ligger fremme nå, så kan det være noen svakheter i det som blir foreslått i dag. Så jeg tenker at det her er det viktig at vi som medlemmer ser nøye gjennom disse vedtektene, og vi er en formannskapsmodell, så jeg håper her at det kanskje kan komme noen forslag som gjør at dette blir enda bedre, og at det tenderer mot det som var utvalget sin innstilling når vi sendte dette videre. Ikke som fond, men da i forhold til disse retningslinjene og det som ble avgjort. Og vi må takke både formannskapet og ikke minst kommunestyret som setter av penger til dette fondet i en tross alt vanskelig økonomisk situasjon som vi var der. Så ønsker jeg at vi må se på nytt på størrelsen på beløpet når vi nå kommer til revidert budsjett i mai. Da får vi gå inn i det. Da åpner jeg saken, og jeg ser at Sølvi Knudsen har oppe hånden. Da regner jeg med at Sølvi vil tegne seg, så vær så god, Sølvi. Ja, i utgangspunktet så retter jeg opp hånden, for da at jeg forstod det sånn at det kommer et oransje felt opp når jeg skal be om ordet. Og det har ikke jeg på min skjerm. Sånn at derfor så lurer jeg på hvordan kan jeg få bedt om ordet uten å rette opp hånda. Jeg får ikke fram et oransje felt, men jeg klarer å få stemt. Ja. Ser du det bildet som jeg har nå med saken? Ser du om min musepeker nå lever i ditt bilde? Ser du bildet, samme bilde som jeg har nå? Jeg har delt et bilde. Ser dere andre bildet mitt? Altså, jeg... Ja, men jeg kan si at vi får opp et blått felt der det står be om taletid. Det er blått på min skjerm. Ja.
Ligger det på samme sted, Else Marie, som det ligger her? Eller kan du vise, din skjerm eller noen? Ja, det er litt vanskelig, men det ligger på samme sted som litt oransje, bare det er blått. Ja, det er blått i stedet for oransje. Hvis, Henrik, kan du dele skjermen din med oss, så kan vi se om Sølvik finner den samme knappen så det ser likt ut i utgangspunktet? Det er litt vanskelig, for jeg har det på en annen datamaskin. Ok. Men jeg kan prøve å logge meg inn her også. Så, men det da tenker jeg, Sølvi, at du får bare bruke hånden eller skrive i chatten, så skal Arthur passe på deg samtidig, så skal du få den taletiden som du må be om. Vi skal prøve å passe på, så får vi være rause i hvor tid du kommer inn i rekkefølgen i utgangspunktet. For jeg kjenner ikke inn på sånn chat heller, sånn som min datamaskin med bildet ser ut nå. Og så har jeg jo et problem til, som jeg også har hatt tidligere, og det er at jeg får ikke selv ned hånda. Så når jeg har snakket, så er det fint hvis andre kan kvitte seg med den hånda mi. Takk. Ja, da har jeg kvittet deg, og så har jeg i tillegg bedt om taletid på din vegne. Så når jeg ser hånda, så skal jeg hive deg inn i den taletidssekuen, Sølvi. Og hvis du ikke ser at jeg gjør det, så må du bare i et høvelig pause i ordskiftet gi beskjed om at du har ønsket taletid i saken. Vi får administrere det på den måten, tenker jeg. Men hva sa du, Sølvi? Vær så god. Nei, nå bare takker jeg. Vær så god, bare hyggelig. Du er en viktig medlem som alle andre i helse- og omsorgsutvalget, som gjør at du må få komme til ordet. Da har jeg Henrik Weber på talerlista, og så har jeg tegnet inn Sølvi Knudsen som taler nummer to. Da har jeg ikke flere, og da vær så god, Henrik Weber. Ja, det var kanskje Sølvi som var likevel før meg, men vi tar det denne veien nå. Fondvedtekter. Jeg er jo veldig for at vi øker denne beløpet fra 200 000 til uansett hvilken sum, bare at han blir større, sånn at vi ikke bare lager til fondvedtekter og alt mulig, men så hjelper det likevel ingen til slutt i det praktiske livet. Så jeg mener vi må gjøre alt vi kan for å øke beløpet, sånn at virkelig folk får noe ut av det og klarer å reise på ferie virkelig. Det var det. Takk. Takk skal du ha. Du pådrog deg ingen replikker som jeg har sett, og da er det Sølvi Knudsen. Vær så god. Jeg kan egentlig vente litt, men jeg vil bare støtte opp om at det er i hvert fall helt nødvendig å ha en helt annen tilnærming, eller da i sum på å hjelpe til at folk får ferietur. Enn det som ligger i saken vår. Men jeg vil gjerne komme tilbake. Ja, nei, men det er bare rett opp neven du. Når det skjer, så skal jeg prøve å få deg inn. Da er neste inntil jeg taler, Mai-Irene Wergeland. Vær så god. Ja, takk. Altså, dette på en måte, for meg som ikke har hatt innsikt i dette, så var det veldig vanskelig å vurdere utover som Weber sier, at det virker veldig lite. Og så fikk vi jo da denne uttalen fra NFU, som jo gjorde at vi sette oss ned og så litt på alt dette her, og egentlig lagde en skisse som jeg lurer på om resten av utvalget kan være med på, der vi ikke knytter altså beløpet til nødvendigvis antall overnattinger, men der vi går litt tilbake til det vi sa opprinnelig når vi diskuterte dette her en gang før, at vi sier at en kan få dekket inntil, altså ikke nødvendigvis, men inntil faktisk 50% av ekstrautgiftene da til, som en har i forbindelse med å ha med følgeperson, for det er jo da dette handler om. Utgifter til følgeperson en skal ha med. Og da jeg oppfatter jo at NFU sier at sånn det er nå, så er det faktisk, som også representanten Weber sier, ikke egentlig hjelp i.
Og da var det med sorg litt, hva skal jeg si, litt ja, grundig gjennom det igjen. Og kanskje det er da du vil vise, eller vil ta opp Ståle. Så trenger jeg ikke si mer om det kanskje akkurat nå. Og kanskje se litt nøyere på det. For det var særlig dette da med hvor, ja, hvor stor sum skal kunne dekkes. Altså det var viktig for oss. Også at vi har noen kriterier for tildeling. Og at vi selvfølgelig ønsker at folk skal kunne klage. Altså, selv om ikke den rettigheten har dette, men vi må jo gi folk klagerett, tenker jeg. Og at vi i helse- og omsorgsutvalget får en løypemelding minst en gang i året om hvor ligger vi an i forhold til hva er det folk klager på en måte, og hvor mange klager kommer eventuelt. Og så er jo dette en ordning som vi må evaluere ut fra at vi aner jo foreløpig ikke helt hvor mange som kommer til å søke og så videre. Og så sa vel utvalgslederen noe om at vi kan revidere dette og kanskje ha et dobla, eller var det ikke, vi snakket vel om 500 000 som var nedstemt. Men det er jo mulig at vi kan øke dette fondet betydelig, fordi vi snakker jo om noen av de, tenker jeg, aller svakeste i kommunen vår da. Og at de skal kunne ha mulighet til å bevege seg. Ja. Takk. Ja, jeg ser ikke at du har pådratt deg noen replikker. Jeg har ikke sett hånden til Sølvi heller. Jo, der kom Henrik Weber med en replikk i siste sekund. Så vær så god, Henrik. Jeg var litt sent ute. Ja, altså, jeg er enig for så vidt med Meirine Wergeland. Det er kanskje ikke bare beløp, men også vedtektene i seg selv og hvordan vi setter det opp. Men selvfølgelig, sist mener jeg vi fikk en informasjon at det dreier seg hovedsakelig om 37 personer, hvis jeg husker det riktig fra Linn i Dale, som hadde behov, eller som faller inn i det, og da utgjør 200 000 ca. 5600 kroner per person. Det er ikke mye for å dekke utgiftene, så jeg tror vi må øke det likevel. Takk. Ja, jeg ønsker Meirén svar og replikk på den. Det ristes på hodet. Da er neste taler Kirsti Floen, og så er Sølvi Knudsen inntegnet som taler etter Kirsti Floen. Vær så god, Kirsti. Takk for det, utvalgsleder. Dette er en veldig viktig sak for alle, for spesielt oss i denne helse- og omsorgskomiteen. Og i går så var det møte både i Eldrerådet og Rådet for mennesker med nedsatt funksjonshemme. Og det alle var i hvert fall enige om, det var at summen er altfor lite. Den dekker ikke nok av behovene som disse brukerne har. Så det er en vanskelig sak. Jeg håper jo at vi kan få avsatt mer penger. Og så er det dette med at hvis på grunn av koronaen, så er det ikke sikkert at alle får komme seg på tur i år. Så da tenker jeg det er viktig at vi får med oss disse eventuelle overskuddsmidlene med oss over til neste år, at ikke de blir trekt tilbake igjen til budsjettet. Takk. Takk skal du ha. Jeg tegnte meg for en replikk. Jeg er helt enig i alle som sier at dette summen er for liten. Men vi har jo ikke et budsjett i helse og omsorg så vi kan øke til den summen vi kunne tenkt oss her. Slik at dette blir jo et arbeid for alle politikerne som er for dette fondet i helse- og omsorgsutvalget, og jobber for det i budsjettforhandlingene i revidert i første omgang. Og jeg tenker at det ikke er for sent i revidert budsjett, som vi får vel i mai-juni, og prøve å få økt fondstørrelsen i utgangspunktet. For det vil jo bety at noen, det er jo ikke alle som har ferie nødvendigvis om sommeren, og noen kan jo ta litt ferie om høsten og fram mot jul selvfølgelig i utgangspunktet. Sånn at det er jo to arbeid som gjenstår her. Det ene er jo å prøve å øke årets sum, og det andre er jo da å prøve å øke neste års sum i utgangspunktet. Så jeg er helt enig i at det må vi se på, men det er vel ikke et vedtak vi kan gjøre i dag. Men vi kan jo definitivt oppmode om det når dette skal opp igjen i kommunestyret, tenker jeg at vi tar til ordet for det. Så det var det som var. Da har Kirsti Floer, har du spurt om replikk for meg? Nei, Roy Bø, vær så god. Replikk.
Jeg er enig med Ståle i det som han sier her, men jeg mener da at summen er jo for liten, det forstår jo alle, men når vi ikke har mer penger, så er det jo vanskelig å bevilge mer penger. Men jeg synes jo at dette er en god begynnelse. Sånn at med revidert budsjett nå litt senere, så har vi jo mulighet for å øke den summen der. Så jeg mener det er en veldig god begynnelse, så vi får håpe at vi greier å ordne til mer penger. Ja, det er flott. Da er det Sølvi Knudsen som er neste taler, og så har jeg Else Marie Dale i utgangspunktet som neste taler. Og så tenker jeg at vi kanskje, hvis vi har noen forslag, så må vi begynne å komme med i saksbehandlingen. Vær så god, Sølvi Knudsen. Ja, takk. Altså, når vårt utvalg behandlet retningslinjene først i 9. i fjor, da gjorde vi en protokolltilførsel der vi sa at utvalg for helse og omsorg ber kommunestyret om å opprette feriefond i Alver kommune i samsvar med prosjektgrupper sitt punkt 8.3 bokstav C. Og det som står i prosjektgruppen sitt forslag i forhold til 8C, da står det da at kommunen oppretter et feriefond for utgiftsdekning til lønn, døgntillegg og diett med inntil 50% per tur. Og dette er jo da knytt til de ekstra omkostningene som kommer når folk skal på tur, utover det som de i utgangspunktet har av tjeneste. Og så har vi en sum, og så har vi et koronaår, så selvfølgelig vi helst ikke ville hatt. Men nå er det sånn, og før møtet så hørte jeg på statsministeren at det ser jo ikke ut til at vi får noe særlig mulighet til å reise, i hvert fall ikke de første månedene. Og hvis vi som kommunestyremedlemmer skal få et reelt inntrykk av hva det koster for en del av målgruppen her å reise på tur, så bør vi gå inn for det som vi har gjort en protokolltilførsel i fjor på. For det at hvis vi nå skulle tenke at vi skulle gå inn på forslaget som ligger her med 2500 til hver tjenesteyter per tur, så vil det være så mange personer som ikke har råd til å reise på tur, sånn at vi vil ikke ha noe erfaringsgrunnlag som vi er opptatt av å ha. Og jeg tenker at hvis veldig mange vil reise på tur fremover, er det sånn at har vi med råd, så tar vi utgangspunkt i det. Har vi ikke råd, så er det sånn at ikke alle får midler til å reise på tur hvert år. Men da å gi ut småpenger, da gir ikke turmuligheter, og det gir også oss et alt for dårlig grunnlag på hva egentlig behovet er for folk som trenger mye oppfølging og på tur. Derfor så håper jeg at vi kunne opprettholdt det vi sa i fjor i forhold til hva vi kan gi ifra dette fondet. Ja, jeg ser ikke at du har pådratt deg noe replikk på det. Nå er det lagt inn et forslag i møteportalen eller i Alver TV. Jeg kan jo referere det.
det er at 6-1 slik han står i dag blir byttet ut med at tilskottstak per tur vært sett til inntil 50% av ekstra kostnaderne innbyggerne får med utgifter til følgepersoner. Punkt 6-2 endres til. Kommunen skal nytte skjønn ved tildeling av fondsmidler. En skal prioritere brukere som har størst hjelpebehov og størst vansker med å komme på tur uten tilskudd. Deretter skal personer som ikke har vært på fritidsreise nydelig med støtte for fondet prioriteres. For å oppnå rullering av kanskje for tildelinger, dersom fondet ikke er stort nok til samtlige søkere hvert år. Det som kunne vært litt greit var jo å få en... stille et spørsmål til administrasjonen hvorfor man har tenkt som man har gjort i den det foreslåtte fondsvedtakene, altså både dette med 2 500 kroner, men også dette med inntil 3 dager og inntil 5 dager og over 6 dager var vel det så store. Så hvis den kunne fått bare en kommentar ifra, eller en liten kommentar ifra administrasjonen om det, så hadde det vært veldig bra i saksbehandlingen. Du har hånden oppe, Sølvi. Var det en kommentar, eller er det en ny hånd? Det er en ny hånd. Jeg har en kommentar til det som ble lest opp i forhold til 6-1. Ja, vær så god. Og det er at hvis dette skal... voterer støve, så mener jeg det er viktig at en tar med at de ekstra kostnadene, de er altså til lønn, døgntillegg og diett, og med inntil 50%. Sånn at det er presisert. Det er ikke til den totale kostnaden på turen. Ja, då är det noterat, så ska vi se om vi ändrar det med den texten. Kanske någon kan sända mig en redigerad text på det. Så kan jag lägga det in igen i Alva TV. Då har jag tänkt mig själv, och det var egentligen det spörsmålet runt det med 2 500 och de dagarna, visst administration kan ge en kommentar till det. Varsågod Leni. Ja, det er Helge Kvam som har vært leder av prosjektgruppen og saksbehandler her, så jeg hadde håpet at han var her og kunne svare. Er du her, Helge? Ja, jeg er her. Ja. Vær så god. I utgangspunktet så hadde jeg lyst til å kommentere flere ting, men jeg skal svare på det dere spør meg om når jeg hører debatten. Når det gjelder de 2 500, så er jo det i hovedsak relatert til hvordan vi tror at fordelingen kan bli mest mulig forutsigbar for de som skal søke, og at vi kan bruke de midlene maksimalt. Vi skriver jo i saksutgreiingen at den summen, om den er rett dimensjonert, det er veldig vanskelig for oss å forutse. Og det er jo nettopp med bakgrunnen i det dere har vært inne, for vi kjenner ikke søkertallet. Vi kjenner ikke det enkelte sitt individuelle behov for antall kommunalt tilsatte med på tur, og vi kjenner heller hverken reisemål eller antall døgn den enkelte ønsker å søke på. Sånn at her har det vært en utfordring for oss rett og slett å prøve å finne en sum som sikrer oss at vi har inndekning for nok kommunalt tilsatte i inneværende år. Og de 2 500 svarer jo da ut 80 tilsatte, som da kan fordeles ut på de søkerne som kommer inn. Om det er rett dimensjonert eller ikke, det er nok et spørsmålstegn bak det. Men vi har forholdt oss til de 200 000 for å lage den beregningen. Når det gjelder graderingen, så er det jo også sånn som vi skriver i saksutgreiningen, at dette er jo en ny ordning som skal administreres, både forvaltning, men også ute i organisasjonen. Sånn at vi er litt forsiktige med å skulle ta opp for høy ressursbruk i forhold til den ordningen i prøveperioden. Og da ønsker vi å standardisere sånn at det er veldig forutsigbart for brukerne hvilken type summer de kan forvente å få ut fra de 3 kategoriene vi har lagt inn. Vi har ikke lagt opp det her at vi skal begynne med individuell økonomivurdering. Det krever nok veldig mye mer saksbehandlingsressurs
enn det rådmannen har lagt inn som forutsetning i den prosessen som har vært. Da beveger vi oss over i en helt annen type kategori av saksbehandling hvis det skal bli individuell økonomivurdering i forhold til hva tilskudd den enkelte skal få. De kategoriene A til C, de er hentet fra Bergen. Bergen har mange års erfaring med denne type ordning, og de siste tre årene, jeg tror det fra 2018 og frem til i dag, så har Bergen også operert med denne type ordning, og de har sågar også operert med dette beløpet på 2500 som utgangspunkt for tilskudd. Vi har vært i kontakt med Bergen, og vi har hentet erfaringer derifra. Og Bergen er jo veldig tydelig, fordi at opprinnelig så la Bergen inn den type dekning av lønnsutgifter som dere etterspør her, i forhold til verbalpunktet tidligere, og som prosjektgruppen i sin tid pekte på som en mulighet. Men den ordningen gikk Bergen vekk ifra, jeg tror det var da i 17 og over til 18, og da gikk de ned på disse 2500, og effekten fikk de ganske umiddelbart, sier de. Det var jo det at kostnadsnivået ble så høyt for brukerne, at varigheten på turene gikk dramatisk ned, at det ble kortere ferieturer og ett- og todøgnsturer. Og det har vært mindre og mindre tatt i bruk. Sånn at det er jo ikke vanskelig å forutse at når kostnadsnivået er så høyt som det er, med disse merkostnadene, så utfordrer det oss i forhold til fondsmidlene som er gjort tilgjengelig. Men vi har prøvd å legge opp, som sagt, så å standardisere det mest mulig for brukerne. Det er det som har vært intensjonen. Og det er jo tuftet på at retningslinjene så har en åpnet opp for at alle som er i kategorien med funksjonsnedsetting, enten fysisk eller psykisk, skal ha mulighet til å søke på ordningen. Det er ikke gjort noen form for prioritering, hverken på alder eller diagnose. Alle som er i den kategorien har rett til å søke på lik vilkår. Opprinnelig i prosjektgruppen så gjorde vi jo en kartlegging av den målgruppen, og hvis dere husker den, så bevegde vi oss i et tall som nærmer seg 1500. Og disse 37 som du viste til, det kjenner ikke jeg til, men vi gjorde en beregning, og det, 1500 er nok et alt for høyt tall i forhold til reelle søkere, men det var det som var den totale målgruppen som kunne være i kategorien å søke den gangen. Ja, jeg stopper der forløpig. Jeg har et oppfølgingsspørsmål til administrasjonen. Når du sier 80 ansatte, snakker vi om 80 døgn for ansatte, altså at det er 80 døgn du kan tildele. Nei, 80, i utgangspunktet. 80 kommunalt tilsatte per tur. 8 eller 80? 80. 2,5 ganger 80. Ja, men 2500, dekker det ett døgn eller dekker det to døgn på tur? Det dekker totale turen. Sånn at dere ser der at den siste kategorien der du kan få inntil 5 kommunalt tilsatte med, det betyr at den enkelte bruker som velger en sånn tur og må ha med seg deg, de kan få 12500. Ja, ok. Men da har vi oppfattet den måten riktig. Altså det er antall kommunalt tilsatte per tur det er snakk om, og så må du gange opp. Ja. Ja, da ser jeg ikke at du har pådatt deg noen mer eller flere spørsmål i hvert fall, som jeg har sett, og da er det Else Marie som er neste. Ja, takk. Jeg hadde først et spørsmål til Helge Kvam, og det er, når du snakker om 1500, trenger alltid deg å ha med seg en kjent person som følger? Og var det ikke i utgangspunktet deg som skulle kunne bruke denne ordningen? Nå husker jeg, dere har jo rapporten tilgjengelig, og der gjorde vi et eget økonomikapittel og statistikkapittel der vi førte dette i pen. Og da hentet vi ut statistikk på alle de som hadde tjenester i Alver på det tidspunktet med kommunal tjenestyting, og vi tuftet på funksjonsnedsetting. Men vi har jo to ordninger i Alver i dag når denne her også blir vedtatt. Altså de som ønsker å reise på tur uten kommunal følge kan bruke Ramberg-legat. Den er jo lyst ut nå i disse dager med en søknadsfrist 1. mai. Så der har alle også en full mulighet til å kunne søke, og den ordningen står en jo friere til, for der er det ikke kommunal innvirkning, altså medvirkning på tur. Og så er denne her kommunale ordningen der det er linket opp mot kommunalt følge, det blir en ordning 2 for den samme målgruppen.
Sånn at det jeg tror nok at målgruppen vår ute i kommunen kanskje vil kunne se disse to ordningene sett i en sammenheng. Ja. Ja, altså Marie, er du fornøyd med svaret eller vil du oppfølging? Ja, jeg må jo være fornøyd med svaret, sånn som han sier, men jeg trodde gjerne ikke at det var 1500 som hadde behov for å ha en kjent person med seg til følge, for det var vel det som i utgangspunktet var, men det er greit. Men ellers så hadde jeg bitt om taletid, og det meste er jo sagt i denne saken, og jeg er jo enig i det som kommer fram her. Og det som er så, på en måte tragisk, det er at det er så lite penger, at det strekker ikke til noen ting. Så vi må jo sørge for, som flere har vært inn på, at den summen blir øket. At det blir en reell mulighet for å få støtte, eller så kan de ikke reise på tur. Takk. Ja, du bodde deg ingen replikker, og da har jeg Mai Irene som siste inntaler nå. Jeg setter ikke strek enda. Vær så god, Mai Irene. Ja, nei, det er godt du ikke setter strek, for dette er jo en veldig viktig sak som jo er litt vanskelig å navigere seg frem etter, samtidig som jo vel alle tidligere kommuner må ha hatt ordninger for dette. Og jeg skulle ønske at vi egentlig hadde, du sier jo sant, at vi har den rapporten tilgjengelig, da har vi jo en eller annen plass, men jeg skulle nesten ønske at vi hadde hatt den i sakspapirene, at den var veldig sånn håndgripelig, for det har nok gjort et godt stykke arbeid der, sant, som ligger til grunn for dette her. Og jeg kan ikke si annet enn at det er litt vanskelig å forholde seg til, altså jeg skjønner dette der med å standardisere det på en vis, på ett vis, og så er jo denne målgruppen så stor, og det er så ulike behov, at jeg lurer på om det samtidig er, altså unnskyld i ordboken, om det i realiteten er å forskjellsbehandle folk og standardisere det, men jeg ser jo at disse her forskjellige kategoriene skal veie opp for det sikkert da. Men jeg vet ikke hva, om det går an å spørre administrasjonen om deres syn på dette svaret fra NFU, som på en måte da sier sånn at dette er hverken alt eller halvt. Det kunne vært litt interessant å høre. Og om det kjenner til, altså hvordan dette har vært mottatt i Bergen på et vis. Altså fordi at det er jo noe med at kanskje har folk veldig presset økonomi i alle plasser, og kanskje gjør en ting som ikke er så veldig ønskelige. Ja, hvis du kunne sagt litt om det. Vær så god, Helge. Ja, så nå får Leni også avhjelpe meg hvis du har behov for det, men vi fra administrasjonen har jo forholdt oss til det budsjettvedtaket som gjorde at vi fikk disse 200 000. Og så ble vi utfordret på å lage vedtekter på de som var innrettet mot de allerede vedtatte retningslinjene. Sånn at det er jo der den røde tråden for administrasjonen sin del ligger. Og så har vi jo hele tiden i denne prosessen påpekt utfordringen med at vi har manglende data på hvor mange dette gjelder som vil søke, og hva hjelpebehov den enkelte har, og hva økonomi det egentlig er som kommer til å ende opp i en sluttfaktura til den enkelte bruker med disse merkostnadene. Og det er jo der vi har prøvd å bare lene oss på å gi oss et handlingsrom med disse to årene med evalueringsperiode eller prøveperiode. Og jeg har ikke noe bedre svar på det enn at vi må, om den prøveperioden er i tid når koronaen og alt er i rett tid, men vi må i hvert fall bruke en periode der vi får prøvd dette ut og høste våre egne erfaringer. Andre kommuner som har tilsvarende ordning kan også ha gjort prioriteringer på målgrupper som Alver ikke har gjort. Sånn at de har kanskje begynt med diagnoseprioriteringer og aldersprioriteringer og annet, som gjør at dette kanskje forkludrer litt bildere, men at målgrupper deres kanskje er mye smalere enn det Alver sin målgruppe er. Ja, ja Marien, vær så god hvis du ønsker en oppfølging. Ja, takk utvalgslederen. Altså, og det siste der er jo kolossalt vesentlig, egentlig, sant? Var denne summen og dette her, var det gjort for akkurat denne gruppen med, ja, med,
med mest behov, høyest behov, eller var det fra de som hadde mindre behov? Altså, det er jo utrolig vesentlig for oss når vi skal omsette det, å vite akkurat det. For hvem dette passer for. For meg høres det i utgangspunktet ut som, altså, jeg kan tenke at noe er rettferdig, at alle skal få likt, og så er det egentlig da helt feil, fordi at det er så utrolig forskjellige behov. Men så jeg er jo litt i stuss på dette her, det må jeg få lov å spørre om. Altså det at den ikke liksom aner hvor mange dette kan gjelde, det virker for meg litt underlig. For jeg har trodd som Else Marie da, at dette her er de som på en måte er de mest trengende, og som allerede, der kommunen er tungt inne, og at de må ha en formening om hvor mange det er. Skal jeg svare på dette? Vær så god, Helge. Altså i kommunestyrevedtaket som ble gjort i november, der ligger prosjektskisso fra prosjektgruppa. Men det er jo rådmannen som til sjuende og sist legger fram sitt forslag som dere fikk i kommunestyret til vedtak. Det er jo ikke prosjektgruppa sitt forslag. Men der finner en den skisso, og den var på en, jeg husker ikke noe, men han var på nesten 30 sider hvis jeg husker rett. Og der var det utgreiinger både på statistikk og brukergrupper, og det var utgreiinger på økonomi. Vi gjorde utgreiinger på ulike typer enkeltpersoner ut fra hvilken mengde kommunalt personellnivå de måtte ha med seg. Og vi beregner da den merkostnaden som den enkelte da kom til å få faktura på. Men vi forutsatte jo hele tiden at dette er jo veldig individuelt. Sånn at vi har jo ikke realitetene i disse beregningene før vi har en reell søknad på bordet, som vi da kan få arbeide fram. Og derfor så var det veldig vanskelig for oss å beregne ut en eller annen kostnad, for den er nett som en strikk. Du kan strekke den alt etter de som har behov for mindre kommunalt personell med seg, de som ønsker å reise i grupper, der de deler på kostnaden. Du har utallige ulike varianter her. Og det var da vi så at vi var nødt til å prøve å standardisere det, i hvert fall i prøveperioden, sånn at vi kan hente oss noe bedre erfaringsgrunnlag på hvem det faktisk gjelder som ønsker å søke. Ja, da har jeg Sølvi Knudsen som neste taler. Vær så god, Sølvi. Ja, takk. Altså selvfølgelig er dette her utfordrende utifra at vi har en sum penger. Men jeg synes faktisk at det er veldig utfordrende og for eksempel gå inn for det forslaget som ligger i bordet, der det må være helt åpenbart at de med et stort hjelpebehov, selv om en ikke reiser på en lengre tur, blir kostnaden så stor at det er jo ikke vits i å søke. Altså, hvis du skal ha 2500 for hver hjelper på en tur, for eksempel i 3 døgn. Så hvis de begynner å rekne på hva det egentlig koster i døgntillegg, lønn og diett, så er de 2500 helt ubetydelige for det at det koster såpass mye. Sånn at hvis en, og ikke minst nå når en har et annet legat som en kan søke på for folk som ikke er avhengig av kommunalt tilsatte, og så slipper antageligvis å følge arbeidsmiljøloven til punkt og prikke, for den koster flesk, det er ingen tvil om. Tror jeg at det vil gi oss et bedre bilde av hva det faktisk koster, og hvem som i det hele tatt kan våge å legge opp til en tur, hvis vi har et annet vedtak eller det som ligger i bordet. Og for egen del så tenker jeg at dette med inntil 50% er mest rettferdig egentlig, i stedet for å knytte det til tjenesteyter per tur.
Og det er klart at de som vil å reise i gruppe, og da tror jeg faktisk vært veldig mange som vil, så kommer man jo selvfølgelig bedre ut av det. Men så finnes det nok personer som absolutt kanskje bør reise uten å reise i en gruppe. Så det er jo, dette er jo noe som... Så en selv i lag med tjenesteapparatet finner ut av. Og jeg er veldig glad for at den ikke har knyttet til diagnose. For jeg tenker at det er folk med ulike diagnoser, dette gjelder i forhold til at den har behov for flere personer med seg og kjente personer. Ja, da pådro du deg ikke noen replikker der. Vi har et forslag i bordet. Skal jeg referere det på nytt igjen i utgangspunktet? Er det ønskeligt? Da har vi to forslag der rådmannen sin er at kommunestyret godkjenner fondsvedtekter, fond for kommunalt følge på ferie, fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne. Punkt 1.9, jamfør vedlegg. Vedtekter skal være del av evalueringsrapport for prøveordning av forretningslinjer for kommunalt følge på ferie og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne 2021-2022. Så har vi det forslaget da som er som rådmann med følgende endringer. Da er det nytt punkt 6.1. Tilskottstak per tur vært sett til inntil 50% av ekstrakostnadene innbyggerne får med utgifter til følgepersoner. Parentes, dette inkluderer lønn, døgntillegg og diett. Og så er det nytt punkt 6.2. Kommunen skal nytte skjønn ved tildeling av fondsmidler. En skal prioritere brukere som har størst hjelpebehov og størst vansker med å komme på tur uten tilskott. Deretter skal personer som ikke har vært på ferier, fritidsreiser, nydelig med støtte fra fondet prioriteres for å oppnå rullering av kanskje for tildelingen. Dersom fondet ikke er stort nok til samtlige søkere hvert år. Da ser jeg Sølvi Knudsen, og så ser jeg også Helge Kvam. Da gir jeg først ordet til administrasjonen hvis det er noe de ønsker å oppklare før Sølvi Knudsen får ordet. Vær så god, Helge. Jeg bare reagerte på at du viser til punkt 6, men vilkårspunktet er noe strengt tatt punkt 7. Ja, kan jeg si noe til det, Ståle? Vær så god hvis jeg har vist til punkt 6 og det er punkt 7. Det er helt i orden. Det var rett og slett fordi at vi så på det og skrev det litt om, og det var rett og slett fordi at, altså dette er sikkert en liten bagatelle, og så er det sånne språkfolk som jeg, vi får over til litt... Litt spesielle ideer, for dette punkt 1 var, ikke, nå har ikke det rett frem for meg her, men punkt 1 var føremål og punkt 2 var målsetting eller noe sånt, og det er jo egentlig det samme, formål og målsetting er jo det samme, så vi hadde bare slått det ihop. Men det er helt riktig, det, sånn per sånn det står nå, så er det 7. Nå kan jeg veldig lett endre det til punkt 7.1 og 7.2. Vi hadde jo skrevet noen ja. Endringer ellers også, ja. Ja, men da, de har ikke jeg lagt inn i utgangspunktet nå. Men nå er i hvert fall punktene endret, Helge. Vær så god, Sølvi. Ja, takk. I den som nå er 7.1, så stod det inkludert, mener jeg at du står og leser. Så jeg vil jo endre da til at det gjelder lønnsutgifter og da. For da kan jo høres ut så det er for ekstra kostnader er det med en gang uansett lønn, sant? For du skal jo betale for reise og opphold. Men de 50% er jo knytt til ekstra lønn til disse tilleggene og diett godtgjørelser.
Ja, god presisering. Og da ser jeg på utvalget, da har jeg endret det til tilskottstak per tur vært sett inntil 50% av ekstrakostnadene innbyggerne får med utgifter til følgepersoner. Parentes start. Dette gjelder ekstra lønnsutgifter, kommer døgntillegg og diett, parentes slutt. Vil det dekke det vi det du tenker på, Sølvi? Vær så god. Ja, takk. Ja. Mairen, hva tenker du som har kommet med forslaget? Er det noe du kan, jeg kan skrive på vegne av deg? Ja, det er det helt sikkert. Da har ikke jeg flere på talerlisten. Er det andre vær så god, Helge, du rettet opp neven. Vær så god. Ja, det, jeg kan ta meg kanskje friheten nå, men jeg... Følgevirkningen av det endringen dere gjør nå er jo at det også får følgevirkning for allerede vedtatte retningslinjer i kommunestyret i fjor høst. For i de retningslinjene punkt 8 på økonomi så står det at Alva kommune ikke skal ha noen merkostnader tilsvarende disse lønner som det ramser opp. Men følgevirkningen er vel, hvis jeg forstår dette rett, at Alva kommune må dekke 50%, og det bør vel også justeres i retningslinjen. Kan jeg få kommentere det? Vær så god, Sølvi. Jeg oppfatter at dette her er når de 2500 er de da en kostnad som ikke kommunestyret har gått inn for? Altså, dette er jo kostnad som skal dekkes av fondet. Og de andre 50% er jo den enkelte selv som skal stå for. Hvis dette er formulert sånn at det kan misforstås, at først så skal fondet dekke 50%, og så skal da helse- og omsorgsbudsjettet dekke 50%, da er jo da annerledes eller vårt forslag. Helge, du tar deg ikke friheten. Vi setter pris på en administrasjon som gir gode råd og leder oss og kommer med de viktige opplysende innspillene som er nødsynte. Så du skal ta deg den friheten og rekne opp neven når du føler at du har noe å si. Om du gjør det alene eller du gjør det direkte, det får bli hva avtalet dere gjør på administrasjon. Men vær så god, Helge. Ja, Leni har nok vet å stoppe meg. Sånn at, men jeg følger Sølvi, fordi at de retningslinjene ble jo som kjent vedtatt før en kom opp med fondsvedtaket i desember, den påfølgende måneden. Og det er en av grunnene til at jeg stilte spørsmålstegn med retningslinjene, er jo at i det vedtaket dere nå vurderer å formulere ut, så er det vel formålstjenlig at det da går tydelig fram at det er fondsmidlene som skal ta den inndekningen, og at ikke det går på driftsbudsjettene til den enkelte avdeling. Det har i hvert fall vært en del av utfordringen vår tidligere om hvor skal disse midlene eventuelt finansieres ifra. Men er ikke det fondsvedtektene vi vedtar nå da? Jo, jeg bare stilte spørsmålstegn med om det fikk følgevirkning for retningslinjene, men jeg tror ikke det gjør det sånn som du argumenterer. Ja. Skal vi se her, jeg prøver å administrere noe nå. Er det da noen som ber om ordet videre, eller har andre forslag å komme med før det? Ser jeg noe hender? Der kommer Irene og folk med en hånd, om ikke kom i Alva TV. Vær så god, Irene, det går helt fint. Vi prøver å holde kontroll på dere. Vi gjør så godt vi kan. Vær så god. Ja, det også skal ha kontroll på seg selv. Med alle dokumenter og forskjellige PC her. Altså, jeg lurte jo litt på... dette med, har det et poeng dette med
Altså, vi diskuterte litt dette med fortløpende behandling. Er det et poeng at vi, en ting er nå i år, men at vi fra neste år setter noen frister? Og ikke minst så har jeg jo at jeg har et sterkt ønske om at vi skal ta inn dette med at innbyggerne kan klage, og at vi skal årlig orienteres om klagemengde og innhold. Hva er det en klager på i så fall? Altså bare som prinsipp så tenker jeg jo at sånn må det være etter mitt skjønn da. Så jeg, nå sendte deg nett et forslag, Ståle, siden jeg har en maskin her. Det er mye her privat som ikke vi kan gå inn på. Men jeg lurer på om du ville tatt opp det forslaget. Det skal jeg gjøre. Takk. Det er mange menneskelige begrensninger i dette her, og litt tekniske. Du må gi meg litt tid, Majren, så skal jeg finne det og legge det opp i et dokument, så kan jeg ta det opp uten å legge det inn i portalen, for å se det på den måten. Ser dere det nå? Nei. Nå kan det ene dere se det. Men jeg kan referere det samtidig, så dukker det vel opp på skjermen, gjør dere. Punkt 5. Søknadsfrist tildeling og klagerett. Søknaden vært avgjort administrativt i kommunen i tråd med gjeldende retningslinjer. Innkomne søknader vært handsamme fortløpende i 2021, og fra 2022 vært fristene sett til 1.4. og 1.10. Eventuelle avslag kan innbyggeren klage, og helse- og omsorgsutvalget skal årlig orienteres om klagemengde og innholdet i klagen. Det som er kanskje viktig å få et svar i fra administrasjonen her før vi tar opp selve saken, er jo det at med det samme vi gir en klagerett, er vi da inne i en forvaltningsmessig sak som til slutt ender hos statsforvalteren, så er vel gjerne ikke det som er forslagstiller sin intensjon, men det kan kanskje Helge svare på. Akkurat den biten av det da. Vær så god, Helge. I retningslinjen vår så har vi sagt at en har ikke dato for søknadsfrist. Og det har vi tatt opp i vedtektene, og det hadde vi en god diskusjon på i fjor. Både i referansegrupper, men også for å oppfatte at det var gehør for det i ulike råd og utvalg som vi fattet vedtak i dette. Det handler jo rett og slett om den saksbehandlingstiden som er påkrevd i forhold til å få på plass de turnusene som skal følge den enkelte bruker. Vi har 3 måneders frist fra du søker til du får et endelig svar. Og det må en ha med seg hvis en nå setter opp søknadsfrister på at det begrenser friheten for den enkelte bruker til å kunne planlegge turen sin fortløpende gjennom året. Så dere begrenser noe som tidligere har vært samstemt om at en ønsker. Men det husker dere sikkert selv. Når det gjelder klage, så er det jo sånn at dette er jo ikke lovheimler i helse- og omsorgstjenesteloven som gjør at det er ikke statsforvalteren som har noe mynde på dette området. Dette er en kommunal særordning, og da er det kommunalt klageorgan i så fall. Vi har valgt å peke på at i prøveperioden så er ser ikke vi at det er noe formålstjenlig med en klagerett så lenge denne ordningen er tuftet på frivillighet for de som skal følge med. Er det ikke frivillighet i bunn, så kan ikke du klage på den.
Det du kan klage på er jo den økonomiberegningen som blir gjort. Og der har vi skrevet ganske tydelig, mener vi, at den økonomiberegningen skal forelegges den enkelte. Den enkelte skal kunne godkjenne den eller ikke godkjenne den, sånn at det er en prosess på å beregne økonomigrunnlaget. Og en vil jo tilstrebe seg lengst mulig på å legge til følgeordninger som er minst mulig kostnadskrevende, selvfølgelig, kombinert med at vi må følge lovverket. Så vi har rett og slett stilt spørsmål med hva slags klagegrunnlag kan vi se for oss, og derfor har vi i prøveperioden sagt at det ikke er aktuelt. Men det er nå opp til dere om du vil lage til en klageordning. Men det er frivillig for de tilsatte, sånn at det er, ja. Så i så fall må det jo være en klage på økonomien, vil jeg tro. Mairen, vær så god. Ja, takk. Ja, det er jo akkurat der, og jeg synes jo kanskje særlig i en sånn prøveperiode, så er det viktig, for jeg innbiller meg at vi i hvert fall muligens får et bredere, altså det høres litt ut som at her er ikke det råd til å gi noe tilbakemelding, eller, altså sant, jeg synes det er litt viktig at vi har den klageadgangen, selv om det, jeg synes jo det er helt flott at ikke det trenger å gå videre til statsforvalteren, det er ikke mulig, altså det er ikke poenget, poenget er å få vete hva synes de om dette, og grunnlaget for at de får avslag, på en måte. Så jeg er helt med på det, at det kommer først og fremst sikkert å handle om økonomien. Og så er det da med datoer, altså med jeg i hvert fall lyd her, for det med datoer, det var jo rett og slett en tanke, fordi at vi var litt redd for at den enten skulle være for atterhalden, altså sant, altså det er jo noe med hvor mye skal du øse ut, hvor tid og så videre med disse litt begrensede midlene da. Så hvis det er veldig entydig at det er negativt, så har ikke jeg problemer å belite meg på det. Men det er en ting jeg lurte veldig på når jeg så det skjemaet opp mot fondsvedtektene. Sant? Jeg mener det står noen ting i dette skjemaet som egentlig burde vært inne i vedtektene. Og det er det som du snakker om nå med dette med forhåndsgodkjenning og framlegging. Sant? For dette for meg, når jeg leste det skjemaet, så ble i hvert fall jeg veldig sånn, det var veldig forvirrende på hva i all verden kan dette til sjuende og sist komme på. Og jeg vet ikke om det kommer tydelig nok fram i vedtektene, da burde gjøre det. Takk. Vær så god, Helge. Det med forhåndsgodkjenning ligger i retningslinjene punkt 8. Der er vi veldig tydelige på at dette skal godkjennes på forhånd av bruker. Og vi skriver også i punkt 4 i retningslinjene at den eneste formen for prioritering som kan oppstå, det er hvis det er veldig mange søkere som ønsker tur på akkurat det samme tidspunktet, så gjør at vi får utfordring i forhold til kommunalt personal, så vil vi gjerne gå i dialog med de brukerne som søker for å kunne finne alternative reiseperioder. Og det ber vi også om i selve søknadsskjemaet, at de har prioritering for reisetider 1, 2 og 3. Sånn at vi ønsker veldig gjerne å legge til rette for at flest mulig skal kunne reise på tur. Vi har ikke noe behov for å ende opp med noen klagesaker av noe slag. Men vi ser rett og slett ikke at klagegrunnlaget er jo rett, må jo da være at hvis de får ikke godkjenne økonomien, så er det jo, ja, det er vanskelig for oss å gjøre noe med det i forhold til hvis vedtaktene blir sånn som de blir. Mairen, ønsker du en replikk? Vær så god. Ja, tusen takk. Vi vil gjerne vite, altså, og da er det der med klageadgangen er kurant, og tenker jeg sant, at hvis det klager seg at dette blir såpass store kostnader for oss, at ikke det er mulig. Altså, det er i hvert fall det deg. Jeg skjønner jo da at ikke det er en reell klage, fordi at du kan ikke kreve noe, sant? Ja. Men det er i hvert fall den adgangen jeg er interessert i, at de må kunne si at dette ble ikke relevant for oss. Dette var, ja, vi kan ikke gi oss nytte av dette, for faktisk må vi ut med 50 000 selv. Altså, sant? Det, ja. Det blir tatt vare på i retningslinjene i og med at kostnadsforslaget skal legges fram for brukeren. Så det er jo det som blir den reelle klagebehandling uten at den har det i fondsvedtektene, da tenker jeg. Vær så god, Mairen. Ja, men det må komme tilbake til oss på et eller annet vis. Hvor mange var det som da ikke gjorde seg bruk av det? Altså, det må være en eller annen loop i dette. Da må vi, tenker jeg at vi må gjerne sette inn i forslaget at vi ber om at
helse- og omsorgsutvalget blir orientert om antall søkere og antall avholdte turer etter 2021, for eksempel, i stedet for at vi setter det inn som et punkt i vedtekten. Det kan vi be om i, bare føre til i vedtaket, at helse- og omsorgsutvalget ber om å bli orientert om søknadsmengde og hvor mange turer som avvikler. Så det er jo bare en rapportering tilbake fra administrasjonen om hvordan dette fungerer. Det kan være en måte å løse på det, og da trenger ikke vi sette inn punkt 5 eventuelt. Vær så god, Helge. Nei, jeg vil bare følge det opp med at vi skal levere en evalueringsrapport. Det ligger jo i vedtaket. Og vi kommer nok til å være nitidige med å følge det opp. Det ligger også i retningslinjene at hver enkelt tur skal levere en evalueringsrapport. Sånn at vi kommer til å samle data for alt som blir gjennomført, og vi kommer også selvfølgelig til å samle data der vi har gjort beregninger og kostnader, og der den enkelte bruker har takket nei på grunn av økonomi, eventuelt har redusert tur. Sånn at vi tenker jo i utgangspunktet at dette skal vi følge nøye med på, så vil jo dere få tilbakemeldinger på de resultatene som kommer ut av det. Jeg tenker også at vi, Mairen, både du og jeg som utvalgsleder og nestleder, kan jo be om en orientering i bruk av fondet hvor tid som helst i perioden. Så sånn så trenger ikke vi ha det i vedtaksform. Da, hvis ikke det var en kommentar til det, så er det Henrik Weber som neste inntegnet taler. Vær så god, Henrik. Ja, nei, jeg kan egentlig trekke det tilbake. Det var sikkert en replikk til en av dere, men jeg ser at både du og Mairine nærmer seg i riktig retning. Det er bare viktig at vi får en tilbakemelding om det som skjer, og også om de som har fått avslag, eller de som har takket nei, så at vi kan vurdere det neste år, hvordan vi kan forbedre dette, kanskje. Ja, takk. Og den orienteringen kan utvalgsleder eller nestleder sette opp i utvalgsledermøtet og be om. Sånn at det er jo en mulighet vi har der, tenker jeg, i utgangspunktet. Så da ser jeg litt på deg, Mairen. Vi sitter ikke i samme rom, så vi kan ikke sparke hverandre på leggen. Men ønsker du å fremme den 5-1, eller ønsker du å la den forfalle og ikke tas med i det? Og så ser jeg at Sølvi Knudsen har opp en hånd. Jeg kan spørre først, Sølvi, er det gammel eller ny hånd? Ja, hun er ny. Hun er ny. Da skal Mairen først få lov å svare på mitt spørsmål, og så setter jeg deg opp på taletid, Sølvi. Vær så god, Mairen. Nei, altså, jeg kan for så vidt trekke det. Jeg hadde ikke spesielt sterke meninger om det med datoer, for eksempel, men jeg har selvfølgelig sterke meninger om det å få tilbakemelding på hvordan det virker for brukerne. Det er det som er det viktigste for meg. Ja, men kan vi løse det med den måten at vi ber om det når vi ønsker det? Og så får vi jo det i evalueringsrapporten i 2022. Greit, ja. Ok. Vær så god, Sølvi. Da legger jeg ikke det inn i Alvar TV. Vær så god, Sølvi. Ja, takk. Nei, det er sikkert greit da, at en ikke har en fast søknad. Men jeg må jo si at jeg er veldig... veldig spent på hvordan en begynner hele... Lurer jeg veldig på, det kan jo ikke være søknad om midler som tar 3 måneder. Det må jo vel være hele prosessen ifra det punktet der noen ytre ønsker om å reise på en eller annen plass til et eller annet tidspunkt. Og alt det som skal legges til rette med hvem som kan reise og hva det vil koste og alt dette her. Så... det er i hvert fall veldig viktig at alle som kommer inn under denne ordningen vet alt, hele prosessen som skal til, sånn at en begynner gjerne året før å kunne reise på tur neste sommer omtrent. Altså det er veldig omstendelig. Og det er i hvert fall viktig at det er omstendelig i forhold til hva en kan rekne med å få til av tur. Sånn at ikke noen går og ber på et ønske som aldri kan realiseres.
for da at selve kostnaden er så uklar over lengre tid. Så det er ganske mange spørsmål knyttet til dette. Det har vært veldig spennende å se frem til evalueringsrapporten også på dette området. Takk. Ja, da ser ikke jeg noen andre som har tegnet seg. Da er vel egentlig spørsmålet om vi nærmer oss en votering, eller om det er noen som har... Da ser jeg litt på Mairen og på hele utvalget i forhold til det jeg har skrevet inn nå som forslag, om vi skal stå på den endringen i 7.1 og 7.2 som vi har foreslått, eller om hva vi gjør med det. Jeg er nå litt på søkende råd hos utvalget. Det ser ut som det nikkes for at vi skal stå på den endringen. Vær så god, Mairen. Ja, altså, jeg tenker jo på det som vel rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne sa i går. Da sa ikke dere, Else-Marie og Sølvi, at den summen må jo firedobles hvis det liksom skal per tilsatt, hvis det skal være noe. Så jeg synes faktisk at det er litt vanskelig å vite at nøyaktig det ene eller det andre er best her. Jeg vil jo si at den har ganske stor slingring da, for administrasjons side, hvis den... Hvis en sier dette som en jo også opprinnelig føreslo selv. Så jeg kunne tenke meg at vi går for det. Men det er klart det er litt sånn at vi vet ikke helt følgende av det, vil jeg si, for den enkelte. Men målsettingen er jo at flest mulig, eller at folk skal få kunne ha en rimelig tur, at ikke det bare blir sånne smådrypp på hver enkelt, at ikke det har vært godt for noe. Så jeg vil gjerne at vi står for det, tror jeg, uten at jeg kan si at jeg 100% kjenner rekkevidden av det. Men det må jo kunne gå an å justere underveis her hvis vi ser at det går helt galt av gårde. Gjør ikke det da? Vi har alle muligheter for å ta opp igjen denne saken hvis administrasjonen kommer tilbake og sier at nå gjorde dere en bjørnetjeneste både for administrasjonen og innbyggerne våre. Så det er klart at Helge er kjapp på tastaturet, og sånn sett så tenker jeg at da får vi opp igjen en sak. I tillegg så føler jeg at Helge, i forhold til den 50%, har en forståelse som er lik oss, og det gir et større slingringsmonn til administrasjonen og et større ansvar selvfølgelig for å behandle disse sakene. Så jeg tenker at når jeg hører stemningen i utvalget at vi går for å beholde endringene i 7.1 og 7.2, så får vi ta det opp til avstemning. Jeg ser det nikkes i utgangspunktet. Skal vi da gå til avstemning? Sølvi, var det gammel eller ny hånd? Nei, det var en ny. Jeg bare tenkte at det forslaget fra Mairene, det er jo i tråd med både det som prosjektgruppen i sin tid sa i forhold til knyttet fond, og det er det samme som vi selv sa i fjor høst. Og så er jeg jo helt enig i at gjør vi nå et vedtak som ikke tjene det beste sånn som vi egentlig vil, så er vi vel ikke større eller vi klarer å forandre på det med neste vei. Ja, jeg er jo enig med Sølvi der, for det er jo ikke et vedtak som henger sammen med så mye andre vedtak, for å si det på den måten, så selvfølgelig feil, men det er noe internt i det vi foreslår. Det skal jo også videre til behandling i formannskap og kommunestyret, hvis ikke jeg tar helt ennå ikke sakspapirene oppe, så det skal jo ikke endelig avgjøres her. Da. Så da får vi jo noen innspill kanskje i forhold til den prosessen. Da tenker jeg at vi går til votering. Vær så god, Helge. Jeg så hånden din. Du bør egentlig inviteres inn i møte i tillegg til oss andre. Jeg har mast for mye. Nei, det tenker jeg ikke du har. Tvertom, det er positivt det du kommer med. Ja, jeg vil bare påpeke at saken er ikke meldt til formannskapet i utgangspunktet, sånn at den går rett til kommunestyret. Ja. Jeg bare hiver på en siste kommentar som jeg sikkert har kommentert tidligere. Det som, og derfor eventuelt Leni korrigerer meg, men det som er den største utfordringen med dette er jo at en ikke vet hva type blankofullmakt eller kronebeløp som ligger bak den type vedtak i fondet. En har ikke noen tall som kan tallfeste hva det egentlig vi legger opp til da. Det var en intern kommentar for min del.
Ja. Jeg ser det du sier, Helge, i forhold til at det er klart det kan bevilges hele summen til en person. Da var det egentlig litt sånn kommentar på det skjemaet, og bare ta det før vi går til eventuell avstemning. Det var det. Hvorfor skal dette sendes til fagutviklingsstab og ikke til forvaltningskontoret som står på det skjemaet helt ned? Jeg hadde bare fått en kommentar på det, så hadde det vært positivt før vi går videre. Det er rett og slett fordi at dette ikke er lovheimler. Forvaltningskontoret gjør vedtak etter lov. Dette er en kommunal særordning som foreløpig er lagt til staben og blir håndtert i websak, og ikke i profil, altså verktøyet vårt for pasient- og brukergruppe. Ja, men det var et veldig godt svar. Det var helt konkret og godt svar, Helge. Da tenker jeg vi skal ikke si at noen andre enn dere skal behandle det. Så tenker jeg at vi ser den som Helge sier om en sum, men jeg tenker også at den friheten må administrasjonen få, og de har jo gitt til kjenne i annen argumentasjon i dag, at de har intensjon om at dette skal gå flest mulig og best mulig til noen. Så jeg er trygg på at administrasjonen, selv om de ikke har et kronebeløp tilsvarende 2500 kroner, håndterer det i utgangspunktet. Og så får jo evalueringen eventuelt vise hvis det skulle være noe annet. Er det andre kommentarer før vi går til votering? Det er ikke sett. Da foreslår jeg at vi tar opp innstillingen fra administrasjon først til votering. Det som går på fondsvedtektene, sånn som det ligger frem, der kommunestyret godkjenner fondsvedtekter, fond for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne, punkt 1-9, jamfør vedlegg. Vedtekter skal være del av evalueringsrapport for prøveordning av forretningslinjen for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne 2021 og 2022. Hvis vi stemmer over det først, og så stemmer vi over endringene i punkt 21 og 22, og da foreslår jeg at vi tar 21 og 22 opp felles som ett endringspunkt. De henger relativt sammen, de to punktene. Jeg ser det nikkes i benken. Da voterer vi først over rådmannen sin, og så voterer vi over endringene etterpå. Og skal jeg se om jeg klarer å få det rette forslaget opp til votering. Hvis ikke så... Nå er det rådmannen sitt forslag til vedtekter som er oppe til votering, og de som stemmer for rådmannen sin innstilling til kommunestyret, de trykker på grønt. Henrik har allerede vært proaktiv og ute, det er flott. Her ser man hvem som stemmer, og så stemmer vi i forhold til det. Da har alle stemt. Jeg ser ikke noen som ikke har fått stemt. Og da stopper jeg voteringen, og det er vedtatt med 7 stemmer for og 0 stemmer imot. Og det er avgitt 6 stemmer. Den skjønte jeg ikke helt. 1, 2, 3, 4, 6. Her er avgitt 7 stemmer, men her oppe står det 6. Ja, men vi ser at det er i hvert fall 7 som har stemt for, så det er enstemmig. Da stopper jeg voteringen. Da er det vedtatt. Så er det forslaget om altså som rådmann med følgende endringer. Altså det er jo egentlig endringene som det er jo helt likt dette her. Så vi kan vel egentlig ta vekk som rådmann med følgende endringer, men nei, det kan stå som rådmann med følgende endringer. Og nytt punkt 21, det er tiltakskott per tur vært sett inntil 50% av ekstrakostnadens innbyggerne får med utgifter til følgepersoner. Parentes, dette gjelder ekstra lønnsutgifter, døgntillegg og diett, parentes slutt. Så er nytt punkt 22, kommunen skal nytte skjønn ved tildeling av fondsmidler. Den skal prioritere brukere som har størst hjelpebehov og størst vansker med å komme på tur uten tilskott. Deretter skal personer som ikke har vært på fritidsreiser nylig med støtte fra fondet prioriteres for å oppnå en rullering av hvem som får tildelinger, dersom fondet ikke er stort nok til samtlige søkere hvert år. Er det noen som har vil ha ordet til voteringen?
Det ikke sett. Da starter vi votering. De som stemmer for forslaget, de markerer med grønt, og de som stemmer imot viser det med rødt, og det stemmes. Da mangler jeg Sølvi. Der hadde alle stemt. Jeg stoppet voteringen, og det ble vedtatt en samrøystes med 7 stemmer. Da er vi ferdig med sak 09. Og det blir som en teknisk pause, det tenker jeg en helt grei ting å be om. Skal vi ta en teknisk pause da til klokken 2? Går det greit? Det nikkes. Da gjør vi det, da møtes vi klokken 14:00.